President, for Høyre og for regjeringen så har en rekke målrettede tiltak vært viktig i forhold til barn som lever i vedvarende fattigdom. SVs tydeligste svar på dette i mange budsjetter har vært økt barnetrygd. Tiltakslisten deres har utover det vært forholdsvis tom. Vi vet alle sammen, president, at barnetrygden ikke har vært justert siden 1996, eller sagt på en annen måte på 22 år. Samtidig vet vi at SV har sittet i regjering i 8 av disse årene. President, jeg vil gjerne derfor spørre representanten Øvstegård om hva han syns om at Arbeiderpartiet nå, etter at Kristelig Folkeparti ikke valgte deres side, har skrotet målet om økt barnetrygd. Nå er det vel mer eller mindre en utopi også for representanten Øvstegård å tro at andre enn en ikke-sosialistisk regjering klarer å levere på dette området, eller for å bruke fotballterminologien, at det nå er 1-0 til oss. Øvstegård? Ja, takk for et morsomt spørsmål, president. Det er jo interessant å se hvordan Høyres representanter, som i debatter blant annet mot undertegna, har gått fra å mene at økt barnetrygd er tidenes pengesløseri, til å nå altså være varme forsvarere. Og jeg, president, er stolt over at SV har satt økt barnetrygd på dagsorden nå i mange år som en viktig løsning for å bekjempe barnefattigdom. Og vi har også med stor glede sett at KrF har fått forhandlet inn en økt barnetrygd i årets budsjett, men dessverre går altså ikke pengene fram til alle barna som trenger det. Og så har det vært lenge kjent det at SV og Arbeiderpartiet er uenige når det gjelder det å øke barnetrygda. Jeg synes det er skuffende å se den reaksjonen Arbeiderpartiet kom med på den økningen som KrF fikk forhandlet frem. Og derfor har jo også SV sagt det, at for at vi skal kunne signere på en avtale med et eventuelt nytt samarbeid på venstresiden, så må økt barnetrygd være en del av avtalen. Hvis ikke, signerer vi ikke. Tydeligere krav enn det får man ikke.